Snøen smelter, den går mot nord. Temperaturen stiger. Lørdag 30. april oppe i Samfunnshuset skrur vi temperaturen på maks. Og da blir det tropisk stemning. Vi har Hawaii-fest og full peis der altså. Utover kveld så kommer vi til å servere tropisk drikke. Ikke øl og vin og gode greier. På inngangsbillettene er det mat, dere blir underholdt og det blir en kjempefest etter det. Billettsalget foregår kun på forhånd. Det er viktig å kjøpe seg billett. Her er vi nødt til å passere 60 stykker hvis dette skal bli noe tog. Altså, på inngangsbilletten blir det mat, det blir underholdning og fest. Festen, der har vi importert musikk fra Stadsbygda, Six Strings and Vocals. Og de har lovet at her blir det hett. Meget hett, altså. Selvfølgelig, på våre fester er det kåring av beste antrekk. Og Hawaii-fest, da er det Hawaii-shorts og shorts. Blomsterkrans og stråhatt, hopp og snutt, BH, bastskjørt. Ja. Det du kan tenke deg, passer til Hawaii. Lulu, Hanna, Lulu, Hanna, Lulu, Hanna, Lulu, Hawaii, Hawaii, Hawaii. Honolulu, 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 Hawaii, Hawaii, Hawaii. Chikkelakke, dikkelakke, deira, chikkelakke, dikkelakke, deira.